Leave it in. We were from country. And I hurry. Isaac, the moor. I flicked to the first man. Og her spør du meg hva slags tro jeg har. Det har jeg ikke noe tro jeg. Ærlig talt, Charles. Du jøde. Hva det å være jøde gitt oss annet enn problemer? Heil Hitler! Hvor lang tid har vi på dette? 48 timer. Kjære alle sammen. Klokken tikker, og vi har en stor arbeidsoppgave foran oss. Nå tar vi dem alle. Alle. Ingen unntak. Du må gjemme deg. Vi er snart tilbake. Jeg vet ikke hvor du skal. Ja, det går fint. Vet du noe mer om mennene våre? Altså, vi har krav på å vite hvorfor vi er her. Tenk om det hadde vært dine barn. Det er historiens krav at dere er her! Hvor lenge skal vi bare ta imot, da? Kom igjen! Du vil aldri kunne slå dem! For dem vil du ingenting.